Av alle apper jeg har lært bort til mine kollegaer på Høgskolen i Østfold noensinne, så Office Lens uten tvil den mest populære, den jeg har fått best tilbakemelding på. Jeg viste den på et personalseminar ved begynnelsen av semesteret, og dagen etterpå, allerede samme dagen, så hadde jeg en kø av kollegaer på døra som ville lære den appen. Hva Office Lens? Det er en app som du bruker kamera på mobiltelefonen din, til å ta et bilde av et ark, og så digitaliserer du det arket slik at du kan redigere det, for eksempel videre i Word. Det finnes en demonstrasjon. Skal du ha tak i appen, så går du skriver Office Lens i Google, så finner du den til, hvis du har Windows 8 eller Windows 10, så kan du få app på datamaskinen din. Hvis ikke, så går du på Apple eller Android eller Windows-telefon-storene og søker på Office Lens, og så kan du laste ned den gratis. Her er en liten kort demo hvordan det funker. Jeg tar da opp telefonen min, tar bildet av det jeg skal ha med. Det ser dere her. Her kommer det en liten firkant rundt det området som er det man tar bildet av. Jeg anbefaler å ha for eksempel en svart bakgrunn som på bildet, og godt lys når man tar bildet. Og pass på så ikke skyggen så mye av deg kommer over arket. Gjerne rett over og ikke så skrått som her er min erfaring. Så tar jeg bildet, og da gjør han et utsnitt, han klipper ut det vesentlige. Du må si at du er enig i det som er det viktige, eventuelt gjøre beskjæringer, og så trykker du på lagre. Da kommer du til en mulighet der du kan lagre i skya hos Microsoft på OneDrive. Skal komme tilbake til det om litt. Skal bare også vise deg at du kan ta det for eksempel en flipover. Tar du et skrått bilde av en flipover, så kopierer den ut det viktige, retter opp bildet for deg, og så kan du for eksempel lagre det som PDF i OneDrive. Ta en kvittering som du ligger på bordet, så skal du ha en kopi av den, redd for å miste den. Ta bildet av kvitteringen, den retter opp, og du kan lagre som bilde eller PDF i OneDrive. Jeg har en annet som jeg også skal gå litt grunnere gjennom det. Her har dere hvordan det ser ut fra iPhone. Her har jeg et bilde av en side. Dette gjør jeg med kamera på mobiltelefon, tar bildet, utsnittet blir senest ut sånn som dere ser på det bildet her. Legg merke til også den skrå skriften, dette er fra en bok. Så velger jeg å trykke på fullfør for å bekrefte at dette er det utsnittet jeg ønsker å ha med meg. Da kommer denne siden opp. Da kan jeg velge om jeg skal overføre denne her til OneDrive, til OneNote, til Word, til PowerPoint, til PDF. Jeg kan sende til meg selv på e-post eller til andre, eller jeg kan lagre det som et bilde. Her har jeg for eksempel valgt Microsoft Word, og så trykker jeg på Office Lens, og så overføres den til OneDriven min, der han kjenner igjen alle bokstavene og gjør det redigerbare. Jeg har nå her for ordens skyld et ark som jeg tok bilde av her, som dere har på mobiltelefon. Jeg trykker nå på, som viser på skjermen, på fullfør. Jeg velger nå at jeg skal ta og overføre til Microsoft Word. Nå overføres og OCR-es dette her til Microsoft Word. Og den store og viktige greia, det som flest har problemer med, det er at de nå må skrive inn sin Microsoft-konto. Så da skriver jeg inn Microsoft-kontoen min og logger inn. Og så skal vi gå inn og se hvordan det blir seende ut når den kommer inn i OneDriven. For å få tak i innholdet er det nå avhengig av om du har brukt din private måte OneDrive eller den du har på jobben. Den private går du for eksempel inn på live.com og logger deg på for å få tilgang til OneDrive. På jobben min, og der finnes det sikkert mange løsninger, så går jeg på portaloffice.com. Bare gå inn på den, portaloffice.com. Så går jeg inn på portal.office.com, logger meg inn som meg selv. Og når jeg kommer inn i denne settingen, så kan jeg enten gå på OneDrive hvis han kommer fram på skjermen. Det gjorde han ikke hos meg, så da går jeg opp i høyre hjørne og velger OneDrive. Han var jo selvfølgelig på skjermen, jeg så han bare ikke. Nå er jeg inne i OneDrive, og da går jeg inn på filene mine. Som dere kanskje ser, så har jeg nå fått automatisk en mappe Lens, Office Lens, og da trykker jeg på den.
så går jeg inn i den, og da ser jeg nederst der, for cirka ett minutt siden har jeg nå lagt inn et Word-dokument. Jeg har nå flere muligheter, jeg kan trykke på åpne dette Word-dokumentet i skytjenesten til OneDrive. Her ser vi at her er siden, her ser dere den originale siden samtidig. Den er nå redigerbar her, så hvis jeg skal ha mulighet til å gå inn, så ser jeg helt nederst her, her har jeg den originale, og så kan jeg gå inn og redigere. Jeg velger å redigere dette dokumentet i den vanlige Word-en min. Så jeg starter nå helt vanlig Microsoft Word, slik at jeg vil åpne dokumentet derfra. Her er vanlig Word hos meg. Og lærebokprisen, hvis jeg skal gjøre om denne plakaten neste år for eksempel, så skriver jeg 2017, og så er dette her redigerbar tekst. Du må selvfølgelig gå gjennom teksten, for det kan forekomme feil, men som du ser, her til høyre har jeg da originalen som bilde, det bildet vi tok, og her er den redigerbare teksten. Så vil jeg, hvis jeg vil ha rød tekst, eller gul bakgrunn, eller større tekst, eller hva det skal være for noe, så har jeg muligheten til å velge, for dette er nå redigerbar tekst. Kjempeordentlig, spesielt bruker jeg det mye i forhold til når jeg skal sitere i akademiske tekster, så kan jeg ta en, i stedet for å skrive et helt avsnitt, så kan jeg da kopiere avsnittet ut fra Office Lens. En kjempeordentlig app.